Nå kan du konstruere 60 grader, og du kan halvere vinkler, og da har du det du trenger for å kunne løse forskjellige typer konstruksjoner i forhold til å lage vinkler. Hvis du kan lage 60 grader, så kan du også dele den i to og få 30 grader. Du kan også halvere en 30 grader og 15 grader for 7,5 og så videre. Du kan også ta en 180 grader, halvere. Du kan halvere 90 og få 45 og 22,5 og så videre. Så du har en rekke måter å konstruere vinkler på. Nå skal vi se på en som er litt mer sammensatt, der du må kunne både 60 grader og halvering. Vi skal lage 75 grader. Den kan konstrueres på flere vis. Jeg skal vise en nå, så skal dere utforske om det finnes flere etterpå. Når jeg skal konstruere 75 grader, så tenker jeg at jeg kan lage 90 grader. Og så kan jeg konstruere 60 grader. Og så vet jeg at mellom 60 og 90, hvis jeg klarer å halvere den vinkelen, så vil jeg finne 75 grader. Så det jeg tenker jeg skal lage av meg er en 90 grader og en 60 grader, og så skal jeg halvere imellom der. Legg meg grunnlinje, sett av et punkt, så tar jeg først konstruere 90. 90 grader er halve av 180. Legger meg bue. Og et punkt oppi her. Nå har jeg konstruert 90 grader. Nå skal jeg konstruere 60. Merk at jeg er ikke veldig nøye på å komme bort til den forrige bua mi. Det har ingenting å si. Når jeg lager 60 grader, så liker jeg å ha litt større avstand i bua enn når jeg lager bua der jeg skal lage 90 grader. Lager 60 grader, da setter jeg av bue. Behold passeravstand. Og setter av et krysningspunkt. Nå har jeg lagd 60 grader, og jeg har lagd 90 grader. Og jeg vet at 75 ligger midt mellom 60 og 90. Det betyr at hvis jeg halverer den vinkelen her, så vil jeg finne 75. Da gjør jeg det. Her har jeg allerede en bue som krysser vinkelen i begge vinkelben. Da bruker jeg det som utgangspunkt når jeg skal halvere. Og lager meg referansepunkt oppi her. Jeg kunne strekt egentlig ut passeren min enda lenger, for da får jeg et tydeligere referansepunkt. Nå har jeg to kryss å forholde meg til, det er jo helt greit. Nå strekker jeg gjennom begge. Nå vet jeg at vinkelen fra her til hit er 75 grader. Nå kan dere få lov til å prøve å gjøre 75 grader på samme måte. Når dere er ferdig med det, så skal dere se om dere har andre måter å lage 75 grader på. Det finnes utrolig rekke kombinasjoner. Jeg kan gi et tips. 30 pluss 45 er for eksempel 75. 15 pluss 60 er 75. Her har du en rekke muligheter. Lykke til!